Jeg skal prøve å fortelle det sånn at du forstår det. Ha! Oh, i man jendere, kvandre, zotro, zotro, zanjena, no kvadre, be, o tonjan vana, repeš vot, vot, rekiana, remaja, dolja le rekia, rosoto, tiria, vadre, maja, kokondre, maja, rosandre, maja, tut rekia le, rdvandre, gandi, andra, gando, dolor, kvadja, eremena, o, dvandre, manuria, tresadja, tresadja, okay. Jeg må finne tråden. Jesus, han frelser mennesker, for han døde for våre synder. Etterpå så sier Jesus, meg har gitt all makt i himmelen og på jorden. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler.